1997 kom den første boka ut om den forfylla detektiven Harry Hole. 2 meter høy, ravende rundt, drikker Jim Beam fra morra til kveld. Oppklarer han sadistiske og grusomme mord som involverer skalpeller, avkuttende brystvorter. Jeg beklager at jeg måtte si det, det er så grusomt. Ikke sant? Folk blir kutta i filler. Aller mest damer er liksom seriemordere, nynazister, gærninger fra fortida. De villeste ting. Og mens han gjør det, så klarer han å komme seg rundt på jordkloden. Australia, Kongo, Hongkong, overalt, skjønner du? Med alltid et skikkelig knust hjerte. Fordi sånn er jo med ofte med detektiver, ikke sant? De fikser mange ting på jobben, men i kjærlighetslivet så er det litt sånn så som så. Og sånn er det for Harry Hole og stakkars. De damene som han blir kjæreste med, ender ofte opp med å bli skikkelig trua. Så hvis jeg møtte Harry Hole på pub, så hadde jeg, klok som jeg er, kastet armene mine i været og løpt skrikende vekk, for å si det sånn. Og greia er at uavhengig av alt dette, så elsker folk i hele verden Harry Hole. Bøkene er oversatt til mer enn 50 språk. De er solgt i 36 millioner eksemplarer. Hvem skulle trodd det? Om en norsk bokserie? Det er sinnssykt! Det er sinnssykt! Han må ha blitt så griserik at du kan ikke tro det engang. Det er godt jobba for en mann som har turnert land og strand rundt med låta Rumba med Gunn. Hæ? Det var ikke alle som trodde det da. Altså, i alt så er det 11 bøker om Harry Hole. Det er Flaggemusmannen, Kakerlakkene, Sorgen... Nei, Rødstrupe. Den liker jeg skikkelig godt, egentlig. Sorgenfri, Marekors, Frelseren, Snømannen, Panserhjerte, Gjenferd, Politi og Tørst. Og Tørst, det blir du av å lese de bøkene. Og det jeg driver med nå, er å lese dem så mange ganger at jeg kan dem utenat. Og så har jeg tenkt da, å være detektiv i den historien. Jeg har tenkt å være detektiv på Harry Hole og prøve å finne ut alt jeg kan om hvem er den egentlig. Hvorfor er alle damene naken eller døde? Eller noen ganger er de kollegaer og har for eksempel et dokkefjes. Det er søtt da. Hæ? Og liksom, hva er greia her? Jeg er ikke helt ferdig med å finne ut av det. Men jeg har tenkt å forske på det. Og så har jeg tenkt å fortelle det til deg. På Hovedscenen på Nationaltheatret i august.